Panorama med Elise og Silja er tilbake, og denne episoden skal handle om fôr. Riktig ernæring, det har så mye å si for hundene våre. Vi får besøk av en veterinær. Sånn som jeg ser det, så er det viktigste at man sørger for at hunden har en kvalitetsdiett, hvor det ligger god dokumentasjon bak da. Vi skal høre fra en hundeeier som gir restemat til hunden. Jeg synes ikke det finnes noe som er feil i det hele tatt, så fremst du ikke gjør noe som du vet at hunden din fysisk kan ta skade av. Og hunden min, den får en litt kjip beskjed. Kom igjen, Molly. Kom bort til vekta her. Her ser vi, ja. 16,9 kilo. Hva tenker du om det? Det var litt for mye, så hun bør gå litt ned i vekt. Og til slutt kommer et panel av hundeeiere for å snakke om fôr og trender. Det er jo de som er veldig på råfôring. Ja. Vet du ikke om du kan sammenligne med veganere? Nå klør jeg i fingrene altså. Ja. I Hundorama så får du høre om glede og utfordringer ved å ha hund. Vi har laget denne podcasten fordi vi elsker å snakke om hund, og fordi vi er interessert i å lære mer. Men nå skal det altså handle om fôr. Elise, hvordan gjør du det? Du, jeg har jo en Welsh Springer Spaniel som er en relativt aktiv rase. Han er mye på fjellet og springer mye løs. Og derfor har jeg tenkt at det er greit å bruke et fôr som ikke har så mye korn i seg. Altså det er mest rent kjøtt og fisk. Men om det er riktig fôr for han, det skal veterinæren få svare på litt senere. Jeg har en Vippet, den er 4 år. Jeg bruker den mest til å gå tur. Noen ganger riktig nok litt krevende turer. Hun har sensitiv mage, så hun får boksmat og tørrfôr som vi har kjøpt hos veterinær. Vi følger rett og slett bare de rådene vi får, og så gir hun en halv tyggepinne hver dag. Men jeg har også en innrømmelse å komme med, for ganske lenge nå så har jeg visst at hun er alt for tung. Jeg har forsøkt å slanke henne flere ganger, men det bare sklir ut. Nå er vel kanskje tiden kommet for å gjøre noe med det, så jeg har i hvert fall tatt første steg. Hør på dette. Kom igjen, Marie. Hallo! Da var du tilbake igjen. Skal du veie deg litt i dag? Da har jeg tatt med meg hunden min til Sandviken dyreklinikk. Og nå skal vi finne ut hvor tung hun faktisk er. Jeg står her sammen med veterinær Kristine Skogseth Jacobsen. Og hvor tung tror du hun er? Jeg tipper hun er en sånn 16 kilo, cirka. Hun bør optimalt sett være nærmere mellom 14 og 15 kilo, i hvert fall basert på det som er vanlig for den hunderasen da. Så finnes det selvfølgelig normale variasjoner. Men bare når du ser på henne, hvordan kan du se at hun er overvektig? Hun har en litt for brei midje, bør helst gå litt mer innover i midjen. Og det som er klassisk å se på overvektige hunder, i hvert fall de som har kort pels, sånn som henne, er at de kan få en litt sånn tønne fasong. På buken da. Det er litt avslørende. Ja, Molly, vi får se hvordan det står til. Kom igjen, Molly. Kom bort til vekta her. Du må gå opp. Her ser vi, ja. 16,9 kilo. Hva tenker du om det? Det var litt for mye. Så hun bør gå litt ned i vekt. Og det skal hun få fint til, tenker jeg. Man må bare være litt strengere med mengden med mat og godbiter. Så skal det gå bra. Men hun må slanke seg. Ja, hun bør slanke seg. Det har hun godt av. Vi har fått besøk i studio. Velkommen, Camilla Meltevik. Takk skal du ha. Du er også veterinær på Sandviken dyreklinikk, der jeg var og veide og Molly. Jeg synes at det er så fælt å skulle slanke henne. Hun er så glad i mat. Jeg har skikkelig trøbbel med å ta fra henne den gleden. Hvorfor kan hun bare få lov til å være tjukk? For det første så er det en del ting som kommer med det å være litt overvektig. De kan få en nedsatt livskvalitet. Man får en mye større belastning på leddene, blant annet. Og du som har en Vippet, som har ganske sånn slanke, elegante ben, hun trenger ikke den ekstra vekten å bære på. Hjertet må jobbe tyngre. Organene i kroppen har ikke godt av det. Så alt i alt så gjør du egentlig Molly en bjørnetjeneste. Hun bør egentlig få lov å være normalvektig. Og det er det jo vi menneskene. Vi er jo ganske heldige når det gjelder hun, at vi kan kontrollere deres matinntak og deres aktivitetsnivå, i hvert fall ganske mye.
Og det at hunden er normalvektig vil også forebygge sykdom. Ja, jeg får dårlig samvittighet da. Det var ikke meningen. Nei, men det var så veldig vanskelig å sette i gang den prosessen. Det skjønner jeg. Ja, og du er jo ikke alene om det. Det har ikke blitt gjort noen studier i Norge på hvor mange hunder som er overvektige, men det har blitt gjort i Europa. Og vi ser at en 30-50% av alle hunder i Europa er overvektige. Så det er ganske mange i samme båt. Men hva kommer det av at så mange er overvektige? Jeg tror at det kommer av feilernæring. Ikke nødvendigvis at de mottar feil fôr, men at de gjerne mottar feil mengde i forhold til aktivitet. Og noen ganger så er hundeeiere, veldig ofte er hundeeiere ganske pliktoppfyllende. Så de leser bak på pakken og ser hva som er anbefalt til sin hund i henhold til alder og nåværende vekt. Og så har man kanskje en hund som allerede har begynt å bli litt rund, og så fôrer man etter den vekten, så da holder man den litt rund. I stedet for at man gjerne fôrer etter ønsket vekt, sånn at den kan gå litt ned i vekt. I tillegg så er vi veldig glad i å gi de litt ekstra godbiter på si, og da glemmer vi også å knipe ned litt på tørrfôrmengden eller fôringsmengden generelt, da. Så det blir på en måte i tillegg. Og bare sånn for å legge et eksempel, så kan vi si at, la oss si at Molly får en brødskive med leverpostei hver morgen. Hvis hun hadde vært en 10 kilos hund da, så hadde det tilsvart at jeg satt meg ned og spiste 6 brødskiver med leverpostei hver morgen. Og det er og sinnssykt. Da er det ganske vanvittig. Da hadde jeg jo blitt ganske rund hvis jeg la på liksom 6 ekstra brødskiver i tillegg til all den energien som jeg inntok i løpet av dagen som jeg faktisk trengte. Mm. Og det, jeg tror at det er veldig mye der det ligger. Vi gir det gjerne en vaffelbit og litt godbiter i forbindelse med trening, og disse leverposteiskivene, de er kjempepopulære. Så 10 kilos hundeeiere, så knip det ned til en 1/8 brødskive med en bitteliten klatt leverpostei, så er de henhold til hundens størrelse. Men når jeg trener med Henry, så pleier jeg å fôre han full i pølsebiter og ost og kylling. Og da kutter jeg alltid i middagen hans. Altså, da får ikke han middag den dagen, og jeg vet at jeg skal ut og trene. Da trenger jeg ikke ha dårlig samvittighet for det. Ikke nødvendigvis dårlig samvittighet for det, nei. Men prøv å tenke litt på hva du putter igjen når du trener. Fordi at alt det du nevner har veldig høyt fettinnhold. Og nå har du sannsynligvis ikke en hund som er veldig sensitiv for å få i seg mye fett, men noen hunder kan faktisk være det, og de kan få problemer med bukspyttkjertelen sin, de kan få en bukspyttkjertelbetennelse, som er veldig, veldig vondt, og det kan bli kronisk i verste fall. Sånn at veldig fettrike godbiter i store mengder over lang tid, hvis man trener inn veldig mange nye ting, det bør man gjerne være litt forsiktig med, prøve å heller finne noen kanskje litt andre alternativer. Hva fôr er det du gir din hund? Hun får puppyfôr fra felleskjøpet akkurat nå. Det heter hypoallergenic. Det er Royal Canin. Jeg går Nuba. For store hunder, voksne hunder, store hunder. Tørrfôr. Vi går sagefôr. Hun får tørrfôr, og så får hun våtfôr. Men hun går på en litt spesiell diet, fordi at hun har litt sensitiv mage, eller veldig sensitiv mage. Den gir vi bare tørrfôr. Og når vi er på skitur og andre turer, så lange turer, så får den gjerne en liten tørr skive. Hva er det som avgjør hva typer du kjøper? Nei, det er jo anbefaling i dyrbutikken. Det er vel stort sett det som står på disse sekkene om at det er en voksen hund på så og så mange kilo. Hvorfor har du valgt akkurat det fôret? For han har hatt litt sånn hudproblemer når han var valp. Jeg vet ikke, men det var det vi begynte med, og det har hun fått hele livet. De selger litt 12 kilo sekker, og hun eter så bare det. Så har det virket å være ganske bra. Er det slik at dyrt alltid er best? Nei, ikke nødvendigvis. Det tror ikke jeg. Det er noe. Men vi følger anbefalingen nå, uavhengig av pris. Jeg har liten hund, og det er ikke store forbruket. Så for oss er det egentlig hva de som har peiling anbefaler. Man må alltid veie pris opp mot det man får. Men det jeg har oppdaget er jo det selvfølgelig på nett er det mye rimeligere enn hos veterinær. Kan få god kvalitet på fôret til lav pris også. Mange dyrebutikker har jo god fôr til lav pris, og de har gode dealer. Og vi har noen ganger prøvd sånn billig fôr hvis vi har gått tom på hytten og sånn. Og jeg merker at hun synes ikke det er så godt. Her hørte vi at folk tenker litt ulikt. Hva er det som avgjør hvilket fôr man skal bruke?
Jeg tenker at det som avgjør hvilket fôr man skal bruke, det er alderen til hunden. Valper har andre behov enn det en voksen hund har, eller en eldre hund. Det har jo med at de er i utviklingsstadiet og skal utvikle både muskler og skelett. Og det kommer an på hvilken størrelse hunden din har, om det er forventet at den skal være liten når den er voksen, eller veldig stor. Så der har man stor forskjell fra for eksempel behovet til en Grand Danois kontra en Chihuahua. Det kommer an på aktivitetsnivået til hunden din. Om du har en hund som ikke har et veldig stort energibehov fordi at den kanskje er liten og ikke går de lengste turene, eller om du har en jakthund som har et stort energibehov, eller en sledehund og så videre. Vi må jo ta mange ting i betraktning, og også hundens helse, om den har noen sykdommer som gjør at den har spesielle behov. Så det er en jungel der ute, og det kan være vanskelig å orientere seg. Så jeg vil råde til at man tar kontakt med, spesielt hvis man har en utfordring med tanke på fôring, så bør man ta kontakt med faghandel eller veterinær, og bare spørre om råd, for vi er her for å hjelpe, og det er noe som vi jobber med hver dag, så dette bør vi kunne. Er det tørrfôr eller våtfôr som er det beste? Der er det en evig diskusjon. Jeg tenker at så lenge man fôrer god kvalitet, så er det egentlig ikke tørrfôr eller våtfôr som er spørsmålet, det er mer kvalitet, tenker jeg. Ja, for prisen varierer jo også veldig, og er det sånn at det er forskjell på fôr som man har kjøpt i dagligvarerbutikken eller det som man kjøper i dyrebutikken eller hos veterinær? Det er stor forskjell på kvalitet på fôr, og det er med fôr som med veldig mye annet at ofte så får man det man betaler for. Det koster å ha mye forskning på fôr, det koster å dokumentere, det koster å gjøre studier, sånn at de merkene som har kontinuerlig forskning og utvikling av produkter, de koster ofte litt mer enn det som de gjør i vanlig matvarebutikk. Sånn at jeg vil nok absolutt sterkt anbefale at man fôrer et kvalitetsfôr til hunden sin. Det er også mange som gir middagsrester og det som man kan kalle menneskemat til hunden. Og en av dem, det er du det, Sunniva Rydberg. Hei. Hei, hei. Hva er det som går fra kjøkkenbordet og over i matskåla hjemme hos dere? Hun kan få en brødskive til frokost, eller hun kan få litt kjøtt eller grønnsaker blandet med litt potet og saus eller fisk. Når det kommer til middagsrester, så blir det alltid blandet sammen med fôret hennes, sånn at hun ikke skal vende seg for mye til det. Ok. Hva hund er det du har? Hun er blanding av border collie og engelsetter. Hvordan takler hunden din menneskemat? Hun takler det veldig fint. Hun er oppe igjen av årene hos familien min, så har hun blitt kalt for støvsuger og alt etter. Så hun er et veldig stort matvrak, kan du si. Men hvor går grenser da for hva hunden får? Jeg gir ikke, hun får ikke noe som er veldig salt eller veldig krydret. Hun får heller ikke de andre matingrediensene eller matrettene som hunder ikke skal ha. Og da tenker jeg på alt fra drue, kål, sjokolade og diverse ting som hunder rett og slett ikke tåler. Da. Grensen går egentlig på det som kan mest trigge magen på en hund generelt. Hva er det som er grunnen til at du begynte å gi menneskemat til hunden? Jeg er oppvokst med at besteforeldrene mine og familie har hatt hunder, der jeg har sett opp igjen av barndommen min at hundene har fått restmat. Så jeg har sett på det som er ganske naturlig opp igjen av årene, der jeg har tatt det med meg og prøvd det på min hund, og funnet ut at rett og slett det passer. Og det passer jo ekstra godt da når jeg fant ut at hun ikke er en hund med følsom mage. Hva tenker du om at det er så mange som er imot å gjøre nettopp det? Jo, altså jeg vet det er mange som er imot det, men det kommer jo egentlig til å være på alt mulig rart. Det er mange som mener at det ene og det andre er feil. Jeg synes ikke det finnes noe som er feil i det hele tatt, så fremst du ikke gjør noe som du vet at hunden din fysisk kan ta skade av. Noen hunder passer det til, og noen hunder passer det ikke til, og i mitt tilfelle så passer det. Sunniva, tusen takk for at du ville være med i Hundorama og fortelle om det her. Ingen problem. Camilla, som veterinær, hva tenker du om det Sunniva gjør? Jeg tenker at dette gjør Sunniva i beste mening. Hun er helt tydelig veldig engasjert i hunden sin og veldig glad i hunden sin. Men jeg ser utfordringene med det ernæringsmessig, fordi at hvis man har hovedtyngden menneskemat og blander inn litt tørrfôr, så er det vanskelig å få en balansert ernæring til hunden.
veldig mange, kanskje eldre hundeeiere, folk som ja, jeg har hatt hund i 40 år, eller vi hadde hund på gården der jeg vokste opp, de har kanskje en sånn innstilling at der fikk hun det som måtte være. Altså, de kjøpte ikke eget fôr til hund. Mm. Og det har vi jo lært nå etter hvert, at det er jo ikke all menneskemat hundene skal ha, men er det noe man absolutt ikke skal gi? Ja, det er en del ting som man ikke bør gi, og hvis man tenker litt sånn snacks, så bør man definitivt ikke gi sjokolade, og da er mørk sjokolade verst, for der, i sjokolade så er et stoff som heter teobromin, som er giftig for hunden, og det skal ikke så veldig store mengder til heller, og jo mørkere sjokolade, desto mer innhold av dette stoffet som er giftig. Det er også søtningsmiddel som brukes i tyggis for eksempel, som heter xylitol, som er veldig giftig for hund. Der kan 3 tyggis være nok til forgiftning hos en 10 kilos hund for eksempel. Ellers så har man jo druer og rosiner. Rosiner er jo tørkede druer, så der får man en høyere konsentrasjon. Og der i disse råvarene så er det stoffer som kan gi nyreskade. Løk og hvitløk, som ikke er bra for dem, det kan skade de røde blodlegemene og skape en anemi i verste fall. Så det er forskjellige ting som man bør holde seg unna da. Ja, men du snakker jo litt om dette her med altså, 3 tyggis kan være nok, men altså en drue eller en liten bit av en løk, man står på kjøkkenet og skjærer opp hvis det detter ned og høen får det i seg, er det sånn at man bør ha full utrykning til dyrlegen? Nei, eller? Ikke en liten bit av en løk. Altså, vi ser at det skal vel ca. 150 gram løk til, så det er mer hvis for eksempel du har laget spaghetti bolognese, og du serverer hunden en stor porsjon, og du har mye løk i den da, så vil det kunne være skadelig. Så det skal en mengde til, altså for en 10 kilos hund, ca. 150 gram løk vil kunne være skadelig. Og så skal man også vite at for eksempel hvitløk, den er mer konsentrert og kan være enda farligere for hunden. Så der ser man at ca. 1 gram hvitløk tilsvarer ca. 5 gram vanlig løk. Da. 5 ganger så ille. Så derfor så skal man være påpasselig med hvilke matvarer man gir til hunden sin. En ting som jeg har lagt merke til som jeg synes det er litt merkelig, det er at når noen spør i en Facebook-gruppe da, for eksempel hva fôr andre bruker, så tar den diskusjonen helt fyr. Altså folk blir så opphisset og opptrekt over hva andre gjør. Har du noen tanker om hvorfor det er slik? Ja, jeg tror rett og slett at, og jeg har sett akkurat hva du mener, og jeg tror rett og slett at det har med å gjøre at hunden vår har blitt en sånn stor del av familien. Det er på en måte et familiemedlem, nesten på lik linje med barna våre. Så det blir som om, du ser jo de samme tendensene hvis man kritiserer barneoppdragelse, for eksempel. Mm. Så det blir så personlig og så nært, fordi at de fleste hundeeiere, de går veldig langt for å gjøre det de mener er aller best for hunden sin, og det føles som veldig sånn personlig kritikk hvis man på en måte sier noe galt om det man gjør da. Fordi man har gjerne brukt mye tid på å forsøke å sette seg inn i det og sånn, og da føles det veldig ubehagelig å bli kritisert på nettopp det. Camilla, tusen takk for at du kom hit. Takk for at du fikk komme. Jeg har i hvert fall lært litt nytt nå og har blitt enda mer motivert for å prøve å gjøre noe med Mollys vekt. Masse lykke til. Tusen takk, det tror jeg kommer til å trenge. Hun det går så fint. Hun tigger stort sett hele tiden, så dette blir en kamp. Ja. Da er det tid for panelet igjen, og vi har fått favoritthundeeierne våre i studio. Velkommen alle sammen. Takk. Nå skal dere være rådgivere her, så da får dere bla i livserfaringsarkivet. Helge Svela, du er forfatter av boka «Da han møtte hund». Det er en border collie du har. Hva heter den? Hun heter Whisky og er 5 år. Henriette Solrud, ja-menneske og representant for alle engasjerte hundeeiere. Hva heter vippeten din? Tinka, og hun er 8,5 år. Camilla Meltevik, du er veterinæren som vi allerede har blitt kjent med i dine episoden, men hvorfor har du ikke hund? Vi er på leiten etter ny hund nå. Vi hadde hund tidligere, en flat coat retriever hannhund som heter Caspian, og en cocker spaniel tispe som heter Kajsa. Du får bare få opp farta. Ja, det skal jeg. Vi skal kjøre i gang panelet. Helge, du har lært hunden din de helt utroligste ting. Hva godbiter var det du brukte? Vi har brukt litt forskjellig. Jeg tenker liksom at det viktigste er at Whisky må føle at du får en form for belønning. Da. Og det kan være bare at du får liksom en bra eller en klapp og sånn, men
og brukte ja, all slags vanlige godbiter du kan få kjøpt på Prix eller i dyrebutikk. Men hun begynte å bli litt sånn tjukkere på et tidspunkt, synes jeg. Så da gikk jeg over til å gi henne bare vanlig tørrfôr som godbit. Og det funker også. Henriette, det har du også erfaring med? Ja, jeg har jo en hund som mest sannsynlig har en fôrallergi. Derfor så kan ikke hun få noen godbiter utenom vanlige tørrfôrkuler. Ute så går det fint å bruke tørrfôrkuler når vi er på tur. Da er det litt mer attraktive, men inne skal du bare glemme det. Da gidder jeg ikke. Men det er jo en ganske stor diskusjon dette her med hva fôr man skal bruke. Man kan jo gå seg vill i anbefalinger fra forskjellige aktører. Hva bruker dere? Vi fikk en anbefaling fra oppdretter og har egentlig gitt henne det fôret hele veien. Jeg tenker egentlig at altså, så lenge man har et kvalitetsfôr, og det finnes jo mange merker på markedet, så er man ganske trygg. Og at man på en måte setter seg litt inn i hvilke type fôr og godbiter man bruker da. Naturlig skepsis er veldig positivt, tenker jeg. Vi hadde jo et tilfelle tidligere i år. Det ble vel ikke 100% konstatert, men det var i hvert fall en sterk mistanke om at importerte godbiter fra Asia hadde forårsaket nyre problemer hos en del hunder. En type nyresykdom som egentlig er ganske sjelden i Norge, som vi ikke har sett så mye av, som hadde økt veldig i omfang. Der gikk jo også Veterinærinstituttet, mener jeg, ut med litt sånn veiledning og råd. Så at man er på en måte litt kritisk til hva man putter i de, tenker jeg fint. I begynnelsen da vi fikk hund, så var jeg fryktelig ukritisk. Vi kjøpte fôr her og der, og litt på butikken og litt på dyrebutikk, og hadde en hund som var kresen og prøvde oss fram. Men så begynte hun å bli syk, så da var det mange veterinærbesøk, og til slutt så fikk vi anbefalt å gå over på det vi kaller for hypofôr. Det vil si at det er et allergifôr hvor proteinet er såpass spaltet at kroppen ikke kjenner igjen proteinet. I tilfelle er det et spesifikt protein de reagerer på. Og det funker veldig bra. Hun er fremdeles dårlig innimellom, men det er mye mindre enn det hun var tidligere. Jeg føler det at jeg går inn i en dyrebutikk, og de sier ja, dette er kjempebra, dette fôret, det bruker jeg til mine hunder. Så kommer jeg en annen butikk, og så bruker de noe helt annet til sine hunder. Altså, hvordan velger man ut? Jeg tenker at jeg gjorde litt research som veterinærene er inne på, og var litt sånn, hadde litt naturlig skepsis. Og Whisky likte fôret, og hadde virket som spiste godt og ikke noen mageproblemer, så da ble det bare til at vi bare holdt oss på det. Og så har jeg jo fått litt sånn andre ting inn i midler, hvis vi har vært på hytter til broren min, og så har vi spist av Salto, hennes fetter, sitt fôr, og eller har tatt litt kattemad og søster min, sånn som det. Så det er, du ser jo at tror det er bra at hun går på det, sitt vanlige fôr, for da er hun liksom magen vanlig og sånn som det. Sånn som jeg ser det, så er det viktigste at man sørger for at hun har en kvalitetsdiett hvor det ligger god dokumentasjon bak da. Og da har man mange alternativer faktisk å velge mellom. Så det er ikke sånn at en hund kun kan fungere på ett merke, hvis man skal dra det så langt. Personlig så hadde jeg da to hunder samtidig, og den ene fungerte ypperlig på ett merke, mens den andre fungerte veldig fint på et annet. Da Molly var liten, da hun var valp, så drev vi og lagde sånne her små kuler av kjøttdeig som vi rullet ut og steikte opp og hadde i poser. Da fikk vi masse reaksjoner fra andre hundeeiere som syntes det var helt sinnssykt at vi liksom kjøpte menneskemat og gjorde det til godbiter og brukte så mye penger på det da. Har dere noen tanker om hvor grenser går når det kommer til hva ting kan koste? Altså jeg opplever at Whisky er glad for alt du får på en måte. At hvis du får en skinkebit en dag, så er det kjempetopp. Og hvis du får noe godt om å kjøpe på dyrebutikken, så er hun veldig happy med det. Men jeg tenker at det som er viktig for oss er at hun ikke skal liksom assosiere vår mat med at hun skal få det. Så vi har vært liksom veldig sånn, vi får ingenting mat med bordet, vi får liksom veldig lite mot menneskemat, fordi at vi ikke ønsker at hun skal tigga, for det ble jo veldig slitsomt i lengden. Men ellers tenker jeg at man er jo liksom en slags gud for hånden sin da, at man kontrollerer hele dens verden, så det er jo ok hvis man kan være litt
raus og grei og gjøre ting som man ser at hunden blir glad av. Absolutt, og så hvis man skal tenke kostnader da, så er det faktisk ikke så stor forskjell på å kjøpe et kvalitetsfôr og fôre det, kontra å kjøpe et butikkfôr på Rema 1000 for eksempel. Fordi at de gjerne må spise en god del mer av det butikkfôret på Rema 1000 kontra kvalitetsfôret da. Så prisforskjell på fôret, la oss si en 10 kilos hund på det ene kontra det andre, er ikke veldig stor. Vi som mennesker, vi legger jo til oss vaner, og vi har jo ofte oppfatningen av at kvalitet koster, noe som ofte er riktig. Og sånn er det jo faktisk når det gjelder hundefôr også. Altså det koster den forskningen som enkelte merker legger ned i fôrene sine og utviklingen av fôr, spesielt til syke hunder, for eksempel allergikere. Ja. Det koster mye penger, og da må man faktisk betale for det. Hvis ikke man er villig til det, så er det et valg som man selvfølgelig kan ta. Men man kan ikke på alle punkt påstå at et billig fôr nødvendigvis har de samme kvalitetene som et dyrere fôr. Da. Det jeg har sett på Facebook, da, men jeg har jo aldri kunnet gjøre det fordi at det ikke går med min hund, men det er jo de som er veldig på råfôring. Ja. Det er jo en... Nå kommer jeg sikkert til å få ris og det som er, men det er jo en sekt i seg selv. Vet du ikke om du kan sammenligne med veganere? Nå klør jeg i fingrene altså. Ja. Ja, men jeg tror det at de som tror på råfôring og kjører kun råfôring, det er sikkert kjempebra for hunden, sånn med tanke på, de var jo en gang et rovdyr og den type ting, men nå har veterinæren veldig mye på hjertet, så jeg kaster ballen over til deg, jeg bare tenkte jeg skulle nevne det. Jo, jeg synes det er et veldig godt poeng, og jeg synes nettopp det du er inne på, at det er et veldig engasjement rundt det, det merker vi også. Mm. Og vi får veldig mye spørsmål om det på klinikk, og nettopp denne her parallell som folk trekker, at det er jo egentlig ulver, men det er det faktisk egentlig ikke. Dette er dyr som har levd med oss mennesker i tusenvis av år, og ting har endret seg. Så en hund kontra en ulv har en helt annen mulighet for å bryte ned stivelse, for eksempel, og nyttiggjøre seg av den energien enn det en ulv vil ha. Man kan også gi hunder råkost, uten at det trenger å være et problem, men da skal man være ganske flink på ernæring. Da skal man ha mye kunnskap, og det har faktisk blitt gjort tester på dette. Det har blitt sjekket mange dietter som er blitt tatt fra internett, altså oppskrifter som ligger tilgjengelig ute for den vanlige hundeeier, hvor det har blitt kontrollert om dette er ernæringsmessig forsvarlig for hunden. Og nå husker jeg ikke eksakt antall dietter som ble testet, men 90% av de var ikke velbalansert. Og da blir jeg som veterinær litt provosert og litt veldig engasjert, for å si det sånn. For dette er jo på en måte det som møter hundeeiere. Og det er ofte Google vi tyr til for å finne opplysninger og sånn rundt for eksempel råkost. Så er det jo det interessante å si at en hund er jo ikke en ulv. Det vet vi jo alle, fordi at vi har jo alle tatt med oss en ulv opp i sengen, eller hatt en ulv inne i leiligheten vår. Det er et annet dyr. Ja. Og de fleste, om ikke de fleste, i hvert fall veldig mange hunder i verden, lever jo ikke inne i leiligheter med oss. De lever som en slags sånn åtseledere, opportunister, som går og måtte plukke gjennom vårt avfall, og måtte spise masse forskjellige ting. Så skal man også vite hva man holder på med. Fordi at i råkost, altså i ordets rette forstand, så er det kjøtt som er ikke håndtert med koking eller steking eller varmebehandlet eller annen form for behandling. Og da skal man være klar over at det er ganske mye bakterier i rått kjøtt. Det kan være parasitter, virus og så videre. Så man bør også være litt bevisst på, hvis man har små barn under 2 år hjemme, så skal man være ganske forsiktig med det. Har man eldre, personer med nedsatt immunforsvar, gravide, ikke minst, fordi at man har også gjort tester på råkost, og da fant man i 20% av tilfellet så fant man salmonella, man har funnet listeria, man har funnet E. coli, så da må man i hvert fall være veldig nøye med håndhygiene og håndtering av instrumenter, altså kniver og sånn som man har gjort for å tilberede det og så videre da. Det er vel derfor hunder er så glad i kattemat, fordi det er mer proteiner i det, så de blir veldig glade hvis de får spise litt på det, i hvert fall min hund. Ja, og noen hunder vil jo gjerne bare spise på det fordi at det ikke er deres mat. Ja. Fordi at det er nettopp katten sin mat. Du har de også. Kjenner dere Moxie the Toller? Jeg kjenner ikke Moxie the Toller. Nei. Hun er en toller som konkurrerer i lydighet. Hun kan 80 kommandoer og er veldig populær på Instagram og Facebook. Og hun får brokkoli, sånn belønning.
Har dere sett andre hunder som får sånne rare ting som belønning? Jeg tenker at grønnsaker som belønning, spesielt til hunder som sliter med litt overvekt, kan i mange tilfeller være veldig positivt. Da er det jo mange grønnsaker som er helt ok å gi. For eksempel gulrøtter er helt uproblematisk. Man kan også gi dem epler, pære, kan gjerne ta ut skrotten og, hvis man er veldig flink, ta vekk skallet for å hindre at det skal sette seg fast i halsen. Erter er jo fint, så det er mye vegetariansk mat eller grønnsaker som kan gis til de uten problem. Jeg er veldig glad i sånne dumme hundevideoer hvor de blant annet tester mat. Dere har sikkert sett de. Ja, jeg så den her om dagen. Hvor de liksom legger på sånne tekst over på den sånn gib, chicken, og liksom chicken er veldig godt, og så er det litt sånn broccoli, five out of ten. Ja. Altså det er jo, de er jo tydeligvis alt det denne da, men så er ikke alt som går like godt ned alltid. Neida, og det er nok også litt en tilvenningssak, tenker jeg. Hvis de skal bli veldig engasjert for gulrot, så må de, noen er det fra starten av, men noen må på en måte vennes litt til da. Det eneste faktisk jeg tør å gi hunden min utenom det her allergenfôret, det er vannmelon. Ja, og det spiser hun av og til hvis hun finner det for godt. Hvis hun er i sige. Hvis hun er i sige, ja. Så hvis vi skal oppsummere, så brokkoli, melon, Gulrot. Erter. Her er mye man kan prøve. Tusen takk for at dere kom i studio, rådgiverne. Hundorama er straks tilbake, og da skal det handle om hvordan du kan aktivisere hunden din. Det finnes mange flere ting enn tur som er kjekt både for deg og din beste venn. Og i mellomtiden så kan du sjekke oss ut på Instagram og Facebook. Vi heter Hundorama. Og send gjerne inn et spørsmål til Spør veterinærspalten hvis du har noe du lurer på. Tusen takk for at du hørte på Hundorama. Denne podcasten er en del av en masteroppgave ved Høgskolen i Volda.